Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. Som dere sikkert ser på titelen, så skal jeg endelig ha en 3000 spesial. Og jeg må bare si tusen hjertelig takk for 3000 abonnenter, folkens. Nå har vi kommet litt over 3000 abonnenter, og jeg er så sykt takknemlig. Jeg vil bare takke hver og en av dere. Jeg skal bare si alle en stor klem og si tusen takk, liksom. Fordi at dette betyr så sykt mye for meg, dere aner ikke. Og hvis du er ny her, så håper jeg at du har lyst til å abonnere og join de Solberg Squad. Det har vært veldig gøy. Setter pris på at dere kommenterer og engasjerer dere og så videre. Så jeg er veldig, veldig takknemlig. Tusen takk. Så dagens video skal være der jeg faktisk sminker meg med godteri. Jeg hadde aldri tenkt at jeg kom til å gjøre dette her, men så har jeg sett noen som requester dette her da, om jeg kan sminke meg med godteri. Jeg bare tenker, hvem er som kom på denne ideen å sminke seg med godteri, liksom? Så for første så er det sløsig med godteri, for det andre så er det godteri. Det skal spises. Men uansett, det er jo litt gøy å se på, sant? Så vi kan vel egentlig bare sette i gang og slutte å bable. Så jeg har litt divers oppi her, så da skal jeg bare ta en random, eller ikke en random. Jeg skal bare plukke ut litt, så jeg tror det kan fungere. Selv om jeg tror dette kommer til å bli en disaster, you know. Men uansett, vi kan prøve i hvert fall. Ok, så jeg tenker at vi kan begynne med en primer. Eller dette er en moisturizer, den er faktisk aftershave balm. Men jeg liker den faktisk ganske godt, for den er veldig god for, hva heter det da? Tørr hud. Oh yes. Og så holder den sminke på ganske bra. Så det til å påføre den med, jeg tror kanskje vi skal bruke... Jeg tar denne her Bubs. Jeg har faktisk... Den smakte godt, men jeg tror faktisk jeg aldri har smakt den sånn. Ok, dette her føles helt feil ut. OMG, you know. Ok, dette her gjør jeg for dere, folkens. Tenk hvis dette her blir den nye foundation-svampen min. At jeg påfører foundation og prøver med. Jeg er jo vant til å bruke hendene mine til å påføre denne her, og nå føler jeg liksom... Jeg har et lag oppå. Kanskje petta litt inn i. Sjukt klissete. Jeg tror det er godt dreis å gjøre da. Jeg vet ikke om dere ser det, se da. Huden min fester seg liksom. Sjukt klissete allerede. Ok, jeg tror vi skal gå videre til foundation. Og da skal jeg bruke faktisk denne her nye Make of Revolution. Jeg føler meg skikkelig stram. Make of Revolution Conceal and Define Full Coverage. Jeg har fargen F6. Jeg tror den er litt lys til meg faktisk, men... Jeg var så flink og søla. Jækla bra du. Foundation er et ***. Jeg får vekk. Jeg bare påfører med denne doe-footen her. Og så, æsj, jeg føler meg skikkelig stiv i fjeset. Oh my god, det var ikke en god følelse. Oh my god, det er så grisete. Jeg søler jo overalt. Ok, jeg tror jeg bruker den samme. Ok. Da blender det i hvert fall ut. Fargen er definitivt ikke helt på plass, venn. Jeg føler liksom det sitter oppå huden min. Jeg har ikke prøvd den der silly spongen eller hva huden det er. Det er kanskje den samme effekten, you know. Siden det ikke suger opp produkt. Ok, dette ser helt grusomt ut. Jeg kommer liksom ikke i der nase. Jeg kommer å dra den i der. Det er hvem som kom på dette her, ass. Hva var den første som gjorde dette her? De var i hvert fall veldig kreative, da. Det var liksom bare på gøy. Jeg aner ikke hvor grusomt dette her ser ut. Det ser helt forferdelig ut. Åh, jeg føler et stiv ekkel litt i fjeset. Se hvor kvit jeg ser ut i trynet. Han er alt for lys til den foundationen som jeg. Hva skjedde med fargen der? Jeg tok litt av den primeren, sant? Så ble det en annen farge. What the f***? Ser dere da? Det er sånn grønt lag. Ok, merkelig. Nå ser huden min dritfin ut. Kunne definitivt gått ut sånn som dette her. Nå tror jeg vi skal finne noe annet. Jeg kan ta denne frosken her til å påføre concealer med. Bare påfører jeg først, og så blander jeg ut med min frosk. Asj, dette er sånn sukker på, så det er liksom sånn sandpapirfølelse, liksom. Gud, den blender seg faktisk ut ganske bra. For å være helt dønn og ærlig med dere. Kanskje jeg skal spare deg til neste gang jeg tar på concealer. Ta meg litt på øyelokker for å concealer litt. Ok, nå tenker jeg vi kan gå over til øynskygget. Tar jeg Jaclyn Hill Morphe-palettet mitt. Og så kan vi egentlig begynne med den samme frosken. Begynne med
Dette blir jo... Jeg kommer til å ødelegge skyene. Ok. Prøv bare... Jeg vet ikke hva jeg gjør. Jeg kan ta en brede øyelukke, I guess. Dette her kan jeg jo bruke til å eksfoliere huden min siden med sånne her sukkerflak på. Sandpapir feeling, you know. Dette her er sikkert en av de fineste sminkelukkene jeg har gjort. På denne kanalen her. John, ærlig med dere nå. Altså, det ser ut som et lik på kamera. La oss gå videre. Bryn! Jeg har bare lyst til å ete dette. Jeg har ikke lyst til å ta av ulike greier. Da tar vi en krokodille. Ta og bruker halen til å påføre. Det var litt sukker på. Den var god. Da tar vi litt bryns homemade av Makeup Mecca. Å, herregud. Hva er det jeg driver med? Ok, nå tok jeg bare mascara av kamera, for da er det mulig å bruke godt til, you know. Så nå må vi bronse opp huden, ser du, siden huden min ikke er helt sånn hudfarge her. Jeg ser jo ut til like, you know. Vi tar litt bronser, og jeg bare tar baksiden av denne frosken. Oh my god, det skraper jo hele bronseren min opp. Kanskje vi bare petter. Skal vi ta contouren litt grann, da. Så må vi blende dette ut, vet du. Vi vil jo ikke ha en skarp kant. Den var jo veldig fin da. Ikke for mørk og ganske pigmentert. Åh, sliter jo hårene mine. Det var ikke vanskelig å blande ut, altså. Det ser ut som jeg har grist meg i trynet, liksom. Dette er TMI, men det ser ut som jeg har tatt min egen drit i trynet, liksom. Ja, det er det føles. Eller ser sånn ut. Kanskje vi skal ta den her igjen. Prøv å blande litt mer med foundation. Den var litt lettere faktisk å blande ut, tror jeg. Bare påføre litt by. Du får ganske pigmentert bronzer da. Nå kunne dere prøve denne challengen her før. Hvis dere kunne gjort det, kan dere si meg hvordan det gikk. Fordi at jeg er veldig nysgjerrig. Ta litt krokodiller. Contouring. Litt ut. Altså, jeg prøver virkelig her, altså. Men det er, når det ikke vil samarbeide, så blir det så fint det bare... Sånn, så skal jeg bare ta litt grann blush. Og highlighter. Herregud, vi glemte å sette med pudder. Kan vi ta litt pudder nå med? Under øynene er viktig å sette, vet du. Fake litt. For vi ser jo ikke tørr nok ut herfra, vet du. Sånn, skal vi få litt farge i skinnene. Skal vi bare påføre med en hodeskalle, tenker jeg. For den er rosa, vet du. Det er jo blush. Så tar vi en NYX in blush, og så tar vi... Og påfører med denne her hodeskallen. Den også har sånn en sandpapirfølelse. Jeg tok jo, altså jeg er veldig glad i sure godteri. Så derfor ble det jo sånn. Hva er dere best glad i? Er dere best glad i søt godteri eller surt? Jeg er definitivt surt. Men jeg er også glad i søtt også. Det er mest surt. De der, jeg har ikke lyst til å bruke de, for jeg har lyst til å spise de likevel. Disse her er en av de beste godteri dere kan få tak i. Det er bare måte. De er så sinnssykt gode. Men det er bare de grønne. De gule også går fint, men jeg liker ikke de røde. Ok, nå er det bare highlighter igjen da. Skal jeg prøve å bruke enden av denne? Jeg ødelegger seriøst highlighteren. Ok, det funker ikke. Vi tar krokodillen, for den er så mjuk og god. Presser vi den på. Runs i highlighter. Se, ja. Vi ser en liten glow der, jeg gjør som nå. Dere som har lyst til å gratis godteri av meg. Med litt sminke på. Det er gratis hvis dere vil ha. Bare gi meg en lyd. Ok, folkens, jeg tror vi stopper av der. Så jeg kan ta en liten close-up, så dere vil se. Hva syns dere? Gi meg deres mening her nede, hva dere syns. Jeg syns det gikk strålende snott. Altså, det var veldig vanskelig å påføre med godteri, helt ærlig. Og da visste jeg jo på forhånd at dette kommer ikke til å gå bra. Men vi skal gjøre det for videoen sin del, sant? Så må vi bare teste det ut. Jeg har lyst til å se på det med et veldig stivt trinne. Foundation-fargen kunne jeg definitivt gjort bedre. Altså, jeg kunne tatt en annen farge. En annen foundation, med andre ord.
det er jo min feil. Så den fargen er bare å se bort ifra, men påfringen er veldig møddig, veldig grisete, og huden min ser ikke ut så ut som gammel bestemor, liksom. Ja, altså, se på den som er der da. Han er sjukt ekkel og tør. Ikke til å anbefale, men veldig gøy å teste ut. Synes det var veldig morsomt. Da la meg slå etter bort litt. Digg godt. Anyways. Ok, hvis dere likte denne videoen, så må dere gjerne en tommel opp selvfølgelig, og ikke glemme å abonner på kanalen hvis du ikke allerede gjort det da. Og tusen takk igjen for 3000 abonnenter, det betyr så sinnssykt masse for meg. Så snakkes vi veldig snart i min neste video. Ha det!